den ännu större. En dobbel. Det er så jævlig brutalt det hogget. At det helt sykt. Satan så løye. Nå var jeg veldig langt nede. Nei. Tømte nesten hele spulen bare for å komme langt ned. Så han var ganske langt nede, tror jeg. Faen da, at de er så jævlig dypt. Du faen ikke slipper de tilbake igjen.